Det har vært litt diskusjoner, stå om Øvrefall. Hvem var det som satte opp den første sagen? Antageligvis så var det Mariakirken, og kirken de hadde eiendommer her nede i utløpet av elven. Og kirken de var tidlig ute med sagdriften her i landet. Og når Henrik Kommedike i 1529 overtok ødegårdene Hvitebjørn og Vassbo med makeskifte, så byttet han også straks etter til seg vannsagen, slik at han hadde skog, og han hadde rettighetene, og han hadde sag. Og både kirken og Kromedike, de var opptatt av å eksportere det de sagde. Det var ikke eget bruk, og det er naturlig også at den lå her nede i utløpet, slik at når det kom båter fra utlandet og skulle handle trelast, så var det i nærheten av sagen, slik at det var kort vei. Gjerseelvdalen er jo kommunen vår eldste ervervsområde, hvor virksomhet med oppgangsdag startet tidlig på 1500-tallet. Sånn at den siste vannsagen ble jo, som Harald fortalte også, lagt ned her i 1908. Og nå har vi fått et sted hvor våre barn og unge kan se bygdas historie på en måte som det er helt umulig å beskrive fra et kateter eller via alskens av moderne hjelpemidler som skolene nå har. Det er dette som er det virkelige studio for unger som skal lære noe om historien.